På en semi channel har vært på Oslo Plaza og møtt Tarje Hellebust. Han brenner for god service, og her deler han sine tanker om hva god service er. For meg er god service egentlig veldig enkelt, og desto også da mer vanskelig. Men god service for meg, det er en ting som jeg tror at man føler direkte på seg i det man kommer inn i en restaurant, et hotell eller til og med en butikk. God service går ut på at de som driver bedriften eller hotellet eller hva det måtte være, ser til at det finnes en atmosfære, at man har rekruttert de riktige menneskene som faktisk trives med å ta imot og glede andre mennesker. Det er noe du føler på deg. Tenk deg selv sist du var for eksempel ute og spiste med din kjære, eller ute og handlet et klesplagg. Tenk tilbake på det, og tenk tilbake på hvordan ble du tatt imot. Og det er det øyeblikket der som definerer god service. For det er begynnelsepunktet, touchpunktet mellom kunde og den ansatte, som da bringer dette videre. Og det første inntrykket er utrolig viktig. There is never a second chance to make a first impression. Det er jo en gammel saying som jo er veldig sant. For i det stemmer, så vil også veldig mye i resten av bedriften stemme. Så veldig enkelt, ha mennesker som trives med andre mennesker, som vil yte av seg selv. Man kjenner på seg om det er ekte eller kunstig. Og får vi til denne følelsen over også i det profesjonelle, i et hotell eller restaurant eller til en butikk, hvorfor ikke? Absolutt, vil jeg si. Så har man lykkes med dette med god service som grunnlag og basispunkt. Som kjede jobber vi veldig målbevisst med dette med service, for vi mener at det er vel en av de viktigste differensiatorene vi har i forhold til de andre hotellkjedene. Så vi har et serviceprogram som vi har hatt lansert siden 1996, som heter Yes I Can. Og det går ut på nemlig Yes I Can i form av en filosofi, at vi kan faktisk gi den beste service, vi kan løse situasjonen for enhver gjest som er foran oss. Vi gir også makt til alle ansatte til å ta beslutninger der og da, slik at man slipper å løpe rundt og lete etter en avdelingssjef eller andre, slik at gjesten føler at de blir tatt på alvor. Så Yes I Can, det er a way of life, som man sier globalt i Carlsen Residor-systemet for Park-In-hotellene og Radisson Blu-hotellene over hele verden. Så det jobber vi veldig, veldig målrettet med, og er vel noe av det viktigste vi gjør. Jeg liker å føle at når jeg kommer inn i en butikk, så er det umiddelbart noen ansatte som ser meg, og jeg føler at jeg ikke er til hinder for de som jobber der. Det verste jeg vet om, det er når jeg skal gå inn i en butikk og bruke mine hardt ervervede penger, jeg nær sagt, og kjøpe et stykke plagg eller noe bestikk eller hva det måtte være, det spiller ingen rolle. Så kommer man inn i butikken, og så føler man at, herregud, kan ikke du bli ferdig sånn at vi får fortsette å snakke om hva som skjedde i helgen eller hva det måtte være. Det høres litt sånn rart ut, men det er følelsen av å føle seg velkommen, føle seg ønsket, og da føler med en gang du som kunde deg bedre. Det er et smil, smitte, det er altså disse basale touchpunktene som er så viktige. Treffer du noen bak resepsjonsdisken som gir deg et smil, så vil du automatisk smile tilbake, og du har en eller annen kjemi på gang. Så det er service begynner med de små tingene. Jeg var på en konferanse en gang, husker jeg, i London, ute på Heathrow. Jeg skulle møte noen i Radisson Edwardian Hotels der ute. Og så var det fullt overalt, og vi bodde da, og jeg hadde lyst til å prøve et konkurransehotell, eller en konkurrent, for jeg drev også et airporthotell den gangen på Manchester Airport. Og da bodde jeg på Sheraton, Skyline, og skulle ned da på møte om morgenen, og hadde bestilt wake-up call, og den wake-up callen, den kom ikke for meg en telefon som ringte. Det var faktisk noen som banket på døren, og i dørsprekken hvor jeg åpner opp med håndkle rundt meg, så kommer det faktisk en person med en kopp kaffe med fløte i. Hvordan de visste at jeg likte kaffe med melk i, det kan man spørre seg om, men det var for meg bare helt utrolig. Som ikke det var nok, på vei ned til møtet i korridoren bort for å trykke på heisen, så møter jeg også en stuepike eller romholder, og vedkommende så på meg og sa «Good morning, sir, how are you today?» Og da følte jeg liksom «Wow, hva skjer i det hotellet her?» Og hva har jeg opplevd? Jo, jeg har opplevd noen som bryr seg om det, noen som vil gå
30 centimeter ekstra for å gjøre min dag og starten på den spesielle dagen spesiell for meg. Får vi til det med våre gjester, så er det jo klart at da er det jo magic. Så det er det det dreier seg om. Det beste med Fans of Good Service, det er det at HSMI her har tatt initiativ og sett service på kartet på den måten som har skjedd nå. Vi andre kan jo snakke om det og vise til våre gjester og så videre, men måten dette er brakt frem på og utkrystalliserer seg nå og kommer på agendaen rundt omkring, ikke bare i vår bransje, men i alle bransjer, det synes jeg er veldig, veldig bra og et supert initiativ. Så jeg hadde gleden av å følge med rundt kysten og se hva som skjer, og det har fått masse presse og medieoppmerksomhet, men det fortjener enda mer. Så dette er vi absolutt 100% bak. Moro!